andra försök sitt på 100 meter. Går starten da, Chase får en veldig bra åpning og tar en klar føring på Hansen, så kommer Wisman, men Ndure tar dette lett. Og 10.33 vinner han uoffisielt foran Wisman. Ja. Har et solid løp av Chase sammenlignet med de andre I heatet. Noen hundredeler svakere enn I Belgia. Vi får bekreftet hva vinden blir her også. Wisman 2, Hansen 3 I dette hitet.